gay football thing? We were young and we were free and running. Never bothered about what could be. Vi har ankommet Martinique, og Preben har fått besøk av familie. Og Tørres og Pia forlater derfor båten noen dager. Da skal de ta dykkelappen. Men først er det en bursdag som skal feires. Nå skal vi overraske broderen. Han har bursdag. I verksett. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring og kring. Der vi står og ser når vi vil marsjere. Bokken ikke deg og snu oss omkring. Danse for deg, hopp og svett og sving. Ønsker deg av hjertet alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Og vær så god, litt kaffe passer. Jeg tror jeg aldri har vært så våken før. Preben og Tørres og Pia har kjøpt katamaranen Urge Explorer. Vi skal seile til Karibien. Nå har turen endelig startet. Nå skal vi på dukkerkurs. Klokka er 7. Så da skal vi lære oss å bruke tank. Ja, det blir spennende. Da har vi fått utdelt utstyr. En BCD. First aid regulator og... Ja, den der SPD eller noe sånt. Maske og pinner. Og en tank. Spennende. Ja. Skal vi ned på 20 meter? Veldig spent. Ja. Etter noen dager mønstret vi på Urge Explorer igjen og satt seil mot Guadeloupe for andre gang. Det ble 24 ubehagelige timer på havet. Det regner. Det blåser, og det altså så mørkt. Det umulig å se noen ting foran der. Jeg har bare litt ute på forskjellet. På Guadeloupe fikk vi besøk av mammaen til Pia, foreldrene til Odd Tørres og onkelen og tanten til Odd Tørres.
Vi fikk besteget vulkanen Le Grand Sophie. Vi rundet Terre de Hut på skuter. Og nøt rolige dager på båten. Mønstret på Sessa og seilte til Antigua for å møte oss der senere. Ja, da vi ankommet Antigua, og kontoret for å sjekke inn stengt, og vi har ikke internett. Hva foreslår du? Nei, en viskesmak, kanskje? Du er jo så glad i viske. Ja, det er jo fristende å si ja til det, så den boksen som har vært med oss i 9 måneder nå snart blir borte, det jeg sier ja. Det er gøy at det er boksen som avgjør om du vil være med eller ikke. Ja, kanskje jeg lærer meg å like viske i løpet av kvelden. ja, da begynner vi. Begynner jeg rett på, tenker jeg. Med en single med. Single Grain fra McLeod. Thank you.
Long time no see. Og så var vi på nytt gjenforent på Urge.